Ja, da vil jeg lese noen ord her i kveld. Og når hun sang den sangen om barnetro, så er det noe stort med den barnetro nå. Det å være et barn, det å være tillit, det å ha tillit. Og jeg sier det, jeg tenkte en gang jeg skulle huske på når jeg var 27 år. For det, jeg husker ikke ting, men når jeg var 27 år, jeg har vært kristen hele livet, så gikk det virkelig opp for meg en slags tanke om at jeg har vokst opp i en heim der jeg har visst at Anna H., som mor heter, og Magne Norbø. Jeg lurte på hva jeg skulle ha gjort. Hva jeg skulle ha gjort som gjorde at jeg ikke fikk lov å komme hjem til mor og far. Nå er det ikke alle som har hatt en slik en heim og slik, men jeg tror alle har en idé om hvordan en heim skal være, hvordan en far skal være, hvordan en mor skal være. Og noen av oss har fått opplevd det i større og mindre grad, men det idealet, det tror vi har for oss, og det tror jeg ligger nedarbeid i oss. Jeg tenkte, jeg har enda ikke klart å tenke meg en ting som kunne ha gjort, som gjorde at jeg ikke fikk lov å komme hjem til mor og far. Og jeg så lurte på å være redd for å dette ut av nåden, og altså slikt noe, så tenkte jeg, det var løye om Gud som var kjærlighet, at han ikke skulle ha mer kjærlighet, eller Anna Magna Holand, som de kalte mor og far. Og det har, nå er jeg over 27, jeg er vel mer 28 og vel, så det. Og dette har fulgt meg. Så var det ordet jeg skulle lese. Det leser jeg fra Lukas 12, nei, Lukas 6 er det jeg leser ifra. Lukas 6, 25. Derfor sier jeg det til dere. Vær ikke urolige for livet. Hva de skal ete, hva de skal drikke, eller for kroppen. Hva de skal kle dere med. Er ikke livet mer enn maten, og kroppen mer enn klede? Se på fuglene under himmelen. Ikke sår de, ikke høster de, ikke samler de i hus. Men far dukker i himmelen før de likevel. Er ikke det mye mer enn de? Hvem av dukk kan med all sin uro legge ei eneste alen til livslengda si? Og hvorfor er det urolige for klede? Se på liljene på merket. Hvordan de veks. De strever ikke. De spinner ikke. Men jeg sier dere, ikke engang Salomo i all sin herligdom var kledd som en av dem. Og når Gud klær graset så fint, som veks på merket i dag og blir kastet i ovnen i morgen, hvor mye mer skal han ikke da kle dere? Og det er lite truende. Derfor må det ikke være urolig å si, hva skal vi ete? Eller hva skal vi drikke? Hva skal vi kle oss med? For alt dette er hedningene opptatt av. Men far dukker i himmelen, vet at det trenger alt dette. Søk først Guds rike og hans rettferd, så skal det få alt det andre i tillegg. Vær derfor ikke urolige for morgendagen. Morgendagen skal uroe seg for sitt, og hver dag har nok med sin mø. Takk, Jesus, for at vi skal kunne legge oss i dette. Det er du som sier at du elsker oss, og det er du som har lært oss bilder om far og barn, om bror og brudgom, og alle de bildene som vi vet hvordan idealet skal være til. Lær oss å hvile i dette, og lær oss du å gjøre vårt arbeid, og lær oss du at vi
Ikke prøv å gjøre ditt arbeid. Lær oss å arbeide i glede og hvile i glede. Amen. Emilia?